Nå er vi inn på festivalbakeriet og skal se hva de gjør her. Ja, jeg håper vi får tatt oss noen pizzaboller. Er bollene ferdige? Ja, det ser sånn ut i hvert fall. Tror du de smaker godt? Ja, det tror jeg, eller håper i hvert fall det. Hva har dere bakt denne uka? I går lagde vi masse sånn forskjellige kjeks og ja, masse godt. Og i dag så har vi laget pizzaruller og så var det sånne kanelruller. Har du smakt på noen av delene? Ja, jeg smakt begge to. Smakte det godt, eller? Ja, veldig. Hva er kjekkest med å være på bakegruppa? Det er å bake sammen med andre. Hva baker du på fritida? Kaker og andre ting. Hva er favorittmaten din? Hamburger. Hvor mange ganger lager du mat hjemme? 3-4 ganger i uka. Så du liker mat? Ja. Gleder du deg til showet? Litt grann. Hvorfor gleder du deg ikke sånn ekstremt mye? Fordi at det er litt grann kjedelig å vente. Hva med gode pizzaboller? Over og ut med tilbake i morgen.